Mange etablerte bedrifter strever med å finne en god balanse mellom utnytting og utforskning. Det er lett å bli oversvømt av daglig drift og ting som brenner mye mer enn å innovere for fremtiden. Vi har derfor skrevet en bok som beskriver ulike måter etablerte virksomheter kan organisere seg for å bli mer innovative og bygge innovasjonskapasitet. Vi må nesten starte med å si litt om hva innovasjonskapasitet er. Enkelt sagt består innovasjonskapasitet av tre byggeklosser. Dynamiske ferdigheter, komplementære ferdigheter og engasjement. Når virksomheter har dynamiske ferdigheter, er de flinke å sense hva som skjer i omgivelsene, til å gripe de mulighetene som finnes der ute, og til å radikalt endre organisasjonen. Men dette er ikke nok. En har også behov for ferdigheter som kan skalere opp og sette de innovative produktene og tjenestene i produksjon. Dette er ferdigheter som koding, markedsføring av de nye produktene og tjenestene, anskaffe seg av produksjonsutstyr og mange andre ting. Disse ferdighetene er ofte en mangelvare hos oppstartsbedrifter og er en av grunnene til at de feiler. Den tredje byggeklossen, som er X-faktoren, er engasjement. Ikke engasjement på individnivå, men kollektivt engasjement som kan skape begeistring og motivasjon, og som driver innovasjonsprosessene fremover. Så hvordan kan vi bygge innovasjonskapasitet? I boken skiller vi mellom løsninger innenfor virksomhetens grenser, og løsninger som krysser organisatoriske grenser og krever samspill med andre aktører. Hvis vi starter med de interne løsningene, så finnes det fire mulige måter virksomheter kan bli mer innovative på. For det første kan en sette opp en tohendig organisasjonsmodell der en etablerer en egen enhet med et tydelig innovasjonsmandat. Den nye enheten skal få lov å utvikle et annet type lederskap og en annen kultur. Dette krever at toppledelsen kan håndtere det å stå i spenn mellom to helt ulike enheter. Den andre løsningen er å etablere en liten enhet i randsonen av virksomheten. I motsetning til den tohendige løsningen blir denne enheten ikke oppfattet som så truende av resten av organisasjonen. Nøkkelen til suksess i denne løsningen er å skape etterspørsel etter de innovative produktene og tjenestene i kjernen av organisasjonen. Noen organisasjoner velger den tredje løsningen, som er å gå totalt i retning av å transformere organisasjonen til å bli noe nytt. Dette er den mest risikable og krevende veien å gå. Den siste og fjerde løsningen er å ta i bruk agile arbeidsmetoder og strukturer for å innovere raskere. De agile metodene vil typisk kunne kombineres med flere av de andre løsningene. Så til løsningene hvor en må åpne de organisatoriske grensene og samarbeide mer aktivt med andre for å bygge innovasjonskapasitet. I den første løsningen inviterer de etablerte oppstartsselskapene til samarbeid. Forskningen viser at slike samarbeid kan være vanskelig å få til. Det er elefanten som inviterer til samarbeid med myggen. Det er en grunn til at slike samarbeid fra startupenes side ofte beskrives som å svømme i et hav fullt av haier. Et annet alternativ er å gå inn i partnerskap med andre større organisasjoner, og flere slike samarbeid er mellom konkurrenter, eller frenemies som det også kalles. Her er det en balansekunst å jonglere mellom samarbeid og konkurranse, og mellom verdiskapning og verdikapring.
Et tredje alternativ er å bli en del av et økosystem. Og i boken beskriver vi hva et økosystem er, og hvordan en kan få økosystemet til å utvikle seg og vokse. Sist, men ikke minst, kan etablerte virksomheter spinne ut innovative enheter og bringe inn nye eiere som kan skape mer verdi. Gjennom hele boken illustrerer vi de ulike organisatoriske løsningene med cases. Vi ser på hvordan danske Ørsted klarte å transformere selskapet fra et sort til et grønt energiselskap. Vi undersøker hvordan DNB klarte å skape Vipps og gjøre den til landets største digitale lommebok. Og vi studerer hvordan et partnerskap på tvers av offentlig privat sektor klarte å skape en ny innovativ løsning på bare 3 uker for å betale ut offentlige helikopterpenger. Målet var å hjelpe virksomheter til å overleve konsekvensene av covid. Dette er bare noen av mange case i boken. I bokens siste del gir vi noen råd for hvilke løsninger som passer under ulike forhold. Vi ser på hvilke utfordringer og muligheter det er i en tidlig fase av oppbyggingen av innovasjonskapasitet, og hvordan dette skifter når målet er å opprettholde kapasiteten. Å opprettholde kapasitet er ikke bare lett, men ressursene er oppbrukt, og en fremdeles venter på å knekke kodene og få innovasjonene til å fly. Det krever både tålmodighet og en vilje til å snuble underveis. Men når en først har bygget fundament for innovasjonskapasitet, vil det være lettere å lykkes med flere innovasjoner og sikre at virksomheten overlever i stadig mer usikre omgivelser.